Jeg går ut ifra at det grunnen til at mange av dere her, fordi dere vil ha min kommentar til Per Sandberg sin reise til Iran. Jeg har snakket med Per Sandberg. Han har reist til Iran på et tidspunkt før han har rapportert til statsministerens kontor at han ville at han skulle reise til Iran. Han, som han også har gitt beskjed om, så ga han beskjed på sin dag to vel i Iran. Reisen, at han var i Iran for å melde inn hvor han var. Jeg har lyst til å si at det er et brudd på det regelverket vi har for at vi skal vite hvor statsråden er til enhver tid, men han har vært mulig å være i kontakt med i den tiden han også har vært i Iran. Det har også Per Sandberg sagt at det var et brudd, og han visste det, eller han har forstått det at det var et brudd. Men utover det så er det jo ingenting med hans reise som forandrer Norges forhold til Iran. Norge har siden avtalen ble inngått i 2016, løftet nesten alle sanksjonene mot Iran. Vi har økt aktiviteten vår med næringsutvikling, som var en del av Iran-avtalen å gjøre, og forsøke å arbeide med det. Vi har hatt politiske møter, både jeg har hatt møter med Irans ledelse i forbindelse med internasjonale møter, men også hatt reiser til Iran knyttet til dette. Så det er ingenting med hans reiser som gjør noen forskjell fra eller til i forhold til norsk næringsvirksomhet i Iran. Og det er viktig å understreke det. Norges forhold til Iran har vært på bedringens vei i form av at de har, etter vår mening, fulgt opp avtalen som ble undertegnet. Og derfor har vi vært enige med EU i holdningene til at vi skal både løfte sanksjoner og utvikle mer samarbeid. Men tenker du utfordringen med hvordan han omtaler landet? Jeg har ikke hørt alle uttalelsene. Jeg landet i Norge etter midnatt i natt. Så jeg vil ikke gå god for alle uttalelser noen har gjort som jeg ikke har hørt. Men utgangspunktet vårt er at vi har vært kritisk til Iran. Vi har tatt opp dødsstraffspørsmålene med Iran. Vi har tatt opp menneskerettighetsbrudd med Iran. Men vi har samtidig gått inn i en prosess hvor vi normaliserer mer forholdene til Iran. Samarbeider mer med landet i form av å følge opp det økonomiske samarbeidet. Det er en del av oppfølgingen av Iran-avtalen. Og det er jo sånn at med unntak av USA, så mener jo alle andre undertegnere av Iran-avtalen, at Iran følger opp sine forpliktelser til den avtalen. Og en normalisering av forhold i form av økonomisk samarbeid, i form av kontakter politisk og annet, er en del av det som er oppfølgingen av den avtalen. Men så er det sånn at vi påpeker da menneskerettighetsbrudd overfor Iran. Så kan man alltid stille spørsmål, skal man ikke reise til noen land på ferie som har menneskerettighetsbrudd, som har da er det ganske mange land du skal ta ut av reiserutene for folk. Så kanskje man skal ta litt ettertanke rundt dette.